Hva var det stod? Sykehuset? Hva slags kanal er dette her? Jeg trodde det skulle være noen saftige filmer jeg på søndagskvelden her. Ok, syk. Du skal ikke ha noe syk. Ja, nå vet jeg hva det er. Det er den der innsam. De holder på å samle inn de der forskjellige sykehuset de samler inn som vi skal ha i de der hendene våre. Og det er jo greit nok. Så vet vi hvorfor vi har de hendene, men jeg synes det kan være greit. For eksempel hvis de kommer og spør deg på gata, så spør de gjerne, hvor er sykehuset, spør de. Og så sier du, det er i hendene våre, så slipper du i hvert fall mer mas om det. Men ok, jeg vet ikke, jeg sykehuset i våre hender. Det kan være litt vondt å ha det i hånden og hele. Men hadde det enda våre sykesøsteren i hendene våre, så skulle hun ikke sagt det. Avdelingsoverlege Leik Voie ved sentralsykehuset i Stavanger. Hvert år så bruker Rogaland fylke ca. 50 millioner kroner til hjertebehandling, og de pengene går for å sende folk ut av dette fylket, til Haukeland sykehus i Bergen og til Feiringklinikken ved Mjøsa. Så langt så har myndighetene sagt nei til at denne behandlingen skal foregå ved sentralsykehuset i Stavanger. Hvis du tenker deg de 50 millionene, hvor mye penger vil du ha av de for å kunne starte opp dersom du nå skulle få et ja? Vi vil bruke nesten alle de pengene i Rogaland. Fordi vi da mener at vi kan redde flere liv. Estimert forsiktig 1 til 2 i måneden. De som får hjerteinfarkt, eller truende hjerteinfarkt, de kan vi behandle mer effektivt. Vi kan hindre at infarkten blir så store. Og på det viset kan vi hindre at de får hjertesvikt og for tidlig dø. Og det tredje, også viktig, det er at de kan bli fortere friske og tilbake i arbeid. Så alle argumenter er for at vi bør bruke de her. Ja, vi snakker altså da om mellom 12 og 24 menneskeliv i året som i dag går tapt fordi at disse menneskene må reise ut fra Rogaland. Ja, jeg vil si at vi er forsiktig estimert, antagelig flere. Men og særlig det at vi kan hindre for tidlig død, det er jo det som er så vesentlig. Og dette er en god og effektiv behandling, men da må vi behandle der hvor de blir syke. Vi kan ikke transportere folk med akutt hjerteinfarkt og truende hjerteinfarkt ut av fylket til andre steder. Ja, Anders, det er dette det gjelder i kveld også. Ja, det er altså hjertet det skal dreie seg om denne søndagskvelden. Og vi skal nok en gang samle inn penger til sykehus i våre hender. Og dere som sitter der hjemme kan være med og ringe inn deres gaver, og at de kan muligens få til et fremtidig tilbud om hjertekirurgi her i vårt eget distrikt. Det er faktisk fjerde gangen med på dette. Litt gråere og litt trinnere, sier jeg. Snakk for deg selv. Men det er også et faktum at sykehuset i våre hender de slår til igjen. Det er en gjeng mennesker her som er utrettelige og som aldri gir opp. Og det er da penger som kan samles inn til et helsetilbud i, skal vi si, den beste delen av Norge. Den viktigste delen av Norge, kan vi i hvert fall kunne si. Og dette er altså en maratonsending, en sending som kommer til å gå etter en gang mellom 11 og midnatt. Og vi vil aller først benytte anledningen til å gi litt ros til de som kommer til å sørge for at dere får signalene hjem. Og det er da medieingeniørstudentene ved Høgskolen i Stavanger. Det er et kjempeprosjekt som går i gang nå med en direkte sending som har altså som mål å skaffe flest mulig penger til sykehuset i våre hender. Nå må vi kanskje slå fast at disse som samler inn penger, de har holdt på med mange prosjekter. Og det siste prosjektet de har holdt på med, det er jo kreftbehandling. Vi skal komme tilbake inn til det, men det er nå avsluttet. Nå er det hjertet det snakker om. Nå er det hjertet det dreier seg om, og alle har vi et hjerte. Så her er det bare å ringe telefonnummer 51 52 39 00. Det tar vi en gang til, Anders, og der sitter også folk da klar til å ta imot telefonstormen som nå kommer. 51 52
3900. Og på det telefonnummeret, der kan du da ringe og gi beskjed om hvilken kommune du vet vil at ditt beløp skal registreres på. For her i salen hos oss, der har vi nemlig et panel bestående av fremtredende mennesker fra disse vakre kommuner i Midt-Rogaland. Og foruten Anders Bang Andersen, så er det... Ja, vi har fra Jæren, Jærkommunen og Jærradion, Kanal 1, Jærradion. Der har vi i år, som i fjor må vi kunne si, Trine Grung. Og du har vel brukt radioen aktivt, du, for å få gjøre opp stemningen litt der nede. Ja, vi gjorde som i fjor med å samle inn over eteren en hel uke. Brukte 4 timer hver eneste dag, min sending. Og samlet inn, det var veldig mange lytter sågar, og bedrifter, det setter vi stor pris på, som vi gjorde i fjor. Og ved din side så har du Georg Stangeland. Han kaller seg selv Graver. Entreprenør med andre ord, og vi vet jo at Solabuen har vist seg å ha stor giverglede. Ja, og det er jo noe av det som jeg satser på i dag også. Vi har allerede hatt en god innsats. Og jeg forventer jo at sambygdingene også følger opp i kveld. Og det neste, det er et Stavanger, representert ved Lilian Mikkelsen, som er daglig hjemmeværende, som kaller seg. Du drev i kopibransjen før, blant annet, og betyr det at du har brukt fargekopieringsmaskiner nå for å få opp kopiere pengesedlene? Ja, nei, jeg har ikke gjort det. Men jeg har ringt rundt, og jeg har skrevet rundt, og fått masse hyggelige svar. Noen få har selvfølgelig gitt det til nabokommunene. Ja, og de som er i Stavanger, de kan altså ringe og be om å få snakke med Lilian Mikkelsen. Ja. Så vil beløpene som ringes inn bli registrert på hennes konto. Hva er nummeret til, Anders? Ja, det kan vi godt. 5152-3900. 5152-3900. Og det er også det nummeret du skal ringe om du vil snakke med Strandalandet. Redaktøren i Strandbuen, Jan Larsen. Det er ikke første gang du er med på dette. Nei, det er andre gangen jeg sitter i studio. Og jeg er veldig spennende på hvor mye vi klarer å få inn for Ryfylke i denne omgang. Vi var flinke i fjor, jeg håper vi blir enda flinkere i år. Vi får kanskje se om vi kan sammenligne Strandaland og Gjerradioen. Strandbuen og Gjerradioen, så får vi se. Og bak deg der sitter en utflyttet en munter herre som nå er bosatt i Sandnes. Det er Halvard Ven, Holmagard og Stavanger. Nå bor han på Sandnes, som sagt. Tror du da er det mest folk fra Sandnes som kommer og ringer til deg, eller fra Stavanger? Ja, det vil jeg stå og se, men det er i hvert fall registrert i aksjonen så langt at kommunegrensene tilnærmer utviske. Og det synes jeg er veldig positivt. For her ser vi på dette luftet som en region. Og det får vi fortsette på å gjøre, og bare gjør så mye det bare går an. Og jeg var livende redd du skulle begynne på en kommunediskusjon nå, jeg vet ikke hvordan det er godt. For din side så tror jeg du har en som ikke ville vært så begeistret for det, nemlig Terje Skretting, varaordfører i Randaberg kommune. Og det er vel tomater og sånt det går på i Randaberg, men det er penger du vil ha i dag? I dag er det penger vi vil ha, ja, ganske mye, for vi var jo veldig flinke i fjor, og det vil vi fortsette med. Og så skal vi ut i det vakre Ryfylket. Vi skal under Byfjorden. Vi skal til Rennesøy og til Jan Mikael Hanasand, som er ordfører i Rennesøy kommune. Og Øyfolket, du har flere kommuner du kan spille på der inne, og ikke bare Rennesøy. Stemmer det. Jeg er i tillegg til Rennesøy og innbyggeren der, som er vanligvis veldig flittige å gi, så vil jeg jo også henvender meg til nabokommunen Finnøy, dersom de har anledning å få inn TV nå, så vil jeg oppfordre deg til å gi. Men Kvitsøy, de får du holde deg unna, for de skal nemlig sidemannen din ha. Og ved din side, der sitter Peder Meling, som er ordfører på Kvitsøy, og Kvitsøybuen, de har stor giverglede. Ja, tidligere år så har det vært stor giverglede. Hva det blir i år, det er ikke så godt å si, men så har vi også et lite handicap med det at vi får ikke inn fjernsyn der borte. Ja, denne kanalen den går jo ut og dels på efter og dels på kabel, og det er klart at der har Kvitsøy et lite handicap. Men takk for at du stiller. Og alt dette det skal vi da få presentert for våre seere ved hjelp av søyler. Og vi har i år som i fjor, så har vi da en meget kompetent dame til å holde greie på de stadig stigende søylene. Vi setter over til et annet studio og til Benedikte Pens. Ja, takk Anders.
I løpet av kvelden vil det komme inn masse penger, og denne oversikten over pengene vil vi presentere for dere på et par søyler. Foreløpig er tabellen rimelig tom, men den fylles opp utover kvelden. Kommunene som er med på oversikten er Randaberg, Stavanger, Sola, Sandnes, Jæren, representert ved Jærradioen, Kvitsøy, Rennesøy og Strandalandet, representert ved Strandbuen. Neste gang vi er tilbake herfra, får vi de første resultatene, og med det setter jeg tilbake til Anders. Ja, takk for det. Vi kommer tilbake til Benedikte Pens atskillige ganger i løpet av denne maratonsendingen som går på direkten fra Sola kulturhus. Kultur skal det nemlig også bli mye av. Vi skal sakte men sikkert utover kvelden bekjennskap med det ypperste av det vi har av underholdningskrefter i vår egen region. Og vi er meget stolte over å kunne presentere et så bredt utvalg, alle på en eller annen måte knyttet til vårt distrikt. På scenen akkurat nå, da har vi noe av det mest spennende som jeg har hørt det siste halvåret i alle fall. Det er duoen Angel and Heart, som har gitt ut sin første CD i fjor. Den heter One by One, og Anita Bekken, har den solgt bra? Ja, nå har vi ikke noe tale sånn enda, men det har gått bra, ja. Det var på TV så jeg. CD-en har jeg hørt litt av. Er du ferdig med å bli kjendis nå? Ja, jeg vet ikke. Det er i hvert fall kjekt at vi får positiv respons på det og sånn, så. Og du er på hjemlige trakter når du er i Sola kulturhus? Ja, det er jeg. Her har jeg vært mange ganger før. Vil du si at miljøet i Sola kulturhus er noe av det som har vært med å bringe deg frem? Jeg vet du tar sangtime blant annet. Ja, det stemmer det. Og det gjør du her? Mhm. Ja, men det var f***. Og ved din side så har du da Jack Jonsen. Du er innflytter, må vi vel kunne si. Du kom nordfra før. Stemmer det. Kommer opprinnelig fra Mo i Rana. Jeg har bodd her nå i 3,5 år. Og her blir du værende og fortsatt spille som Angel and Heart. Helt sikkert. Og da setter vi i gang. Vær så god, Angel and Heart, og sett i gang. Yeah.
surely don't try it. Ja, Jan Jonsen, da sitter vi her igjen. Ja. Skal vi ta et lite tilbakeblikk?